Hei og velkommen tilbake til Norway Twins. Jeg Guro, og i dag så skal vi vise dere den nye måten vår å organisere maten vår på. Som dere så i vloggen fra mandag, så har jeg kjøpt ny kommode og har ommøblert litt på kjøkkenet. Sånn her ble det. Jeg veldig fornøyd med hvordan det har blitt, og da tenkte jeg det at vi skulle gå gjennom og vise dere hvordan vi nå har organisert alt av tørr mat. I nederste skuffen så har vi alt av pasta, ris og det jeg kaller sånn tilbehør. Altså surkål, rødkål, potetstappe, og så har vi rotmos helt innerst. Vi har også en pose med havregryn, men det var bare fordi jeg hadde ikke noe bedre sted å ha den. I midterste skuffen så har jeg satt inn litt sånn forskjellige sorteringsbeholdere, eller hva jeg skal kalle det. Bare for å skille ting litt mer. Vi har en til vokssauser og ja, det var egentlig bare vokssauser oppi der. Bak der så er det alt av frokostgrøt. Vi har noen poser, men så har vi også disse kjekke boksene som vi skal få spist opp. Så har vi supper, mest tomatsuppe egentlig. Vi liker veldig godt tomatsuppe. Så har vi litt tacokrydder og tacotubs. Rett i koppen supper står her, og så er det da litt sånn posemiddager, som jeg kaller det, og sauser i den svarte beholderen her. Og den er fra Europris, og den var veldig kjekk, for den passet akkurat opp i skuffen. I øverste skuffen så har vi litt forskjellige ting, men det er mest sånn hermetikk og sånn. Vi har litt ananas, tunfisk, kikerter, knuste tomater, så har vi sopp, mais, bønner og gulrøtter. Helt innerst der så har vi noen sånn brødkrutong-snacks som vi har fått av pappa. Som dere ser så har vi en del, fordi vi har fått en del, og vi klarer ikke å spise dem opp sånn kjapt. Og så har jeg også noen sauser. Vi har litt hakka hvitløk, ingefær, sojasaus, pesto, og så har vi noen kyllingfond og en sånn hoisin-saus. Oppå kommoden så har jeg bare satt de utrolig fine krukkene mine fra Friel, som jeg kjøpt på Amfisenteret. Og det er med mel, pasta og sukker, så de får stå der. Og her så har vi da en sånn kokebokstativ, som hvis du skal lage mat og sånn, så kan du ha kokeboka der. Og oppå her så er det en hylle som vi egentlig ikke skal ha der, men han har ikke fått noe bedre plass enda. Med litt sånn pynt, og så er det litt sånn små mellommåltid i den blå krukka, som jeg har fått av Kine og Moi. På øverste hylla av bokhylla våre så har vi forskjellige glass med litt forskjellige ting. Vi har melis, frokostblanding, quinoa, pasta, omegastrø, gresskarkjerner, stevia og sånne barer som jeg bruker til frokost og lunsj på jobben. Her har vi også en ekstra pakke med det, som er, og den her er så god, og det er veldig lite kalorier inn, pluss at man får litt sjokoladesmak, og det er jo aldri feil. Og så har jeg også et glass med, hva heter det da? Muffinsformer og sugerør, og så har vi to alkoholfrie sånn champagne-lignende ting bak der. I neste hylle, det her tror jeg kanskje er favoritthylla min, for her står alle kokebøkene våre. I hvert fall de fleste står her, med en sånn lite sånn cookie jar-ting som bokholder. Fordi vi kommer helt sikkert til å klare å fylle opp den her etter hvert. Så her ser dere hvor vi kanskje får mye av mat på lørdag-videoene våre. Det kommer også en video senere hvor vi kommer til å vise dere alle kokebøkene vi har. Her har vi en delt hylle som jeg har kjøpt to sånne kurver som jeg fikk tak i på Europris. I den første her så har vi litt sånn baketing. Akkurat her kan det enda vi omorganiserer senere, men vi får se. Det er i hvert fall en sånn åpnet pastapakke som ikke jeg ville legge i skuffen, for da hadde vi fått spagetti utover hele. Men så har vi litt sirup, vi har konditorfarger, vi har litt potetmel, maizena, noen desserter som vi skal teste ut etter hvert. Og i den kurven her så har vi sånn som pastasauser og flasker med sånn matlagingssauser, kan vi kalle det. Litt sånn som eddiker, balsamico, oljer, ja, flasker da, som står oppi her i hvert fall. I den siste hylla her så har vi igjen to kurver som er helt like de over, og de er fra Europris som sagt. I den til venstre så har vi baketing og bakutstyr. Der som dere ser så er det en del muffinsformer og sånne ting. Men det er litt sånn ekstra mel, ja, masse forskjellige baketing.
I den ved siden av så har vi også litt ekstra baketing, men vi har også sånn som knekkebrød og litt ekstra drikke. Vi har også en sånn caprisonne saftis ting som du putter i fryseren og så blir det sånn saftis. De her utrolig gode, jeg kjøper dem i Sverige. Og det så utrolig godt på en varm dag, eller hvis du bare har lyst på is, sånn som meg hele tiden. Og helt neder så har vi bare to kurver med sånn ekstra sånn kjøkkenmaskiner. Det vannkoker, mixmaster, kaffetrakter og toastjern. Det var sånn vi har organisert det etter at vi gjorde om på kjøkkenet. Legg igjen en kommentar hvis det noe dere har lyst til å se mer om eller mer av. Tusen takk for at dere så på, og så ses vi i morgen. Ha det!